peit meg i fingeren. Peit deg i fingeren. Genialt. Få av det. Det kan være jævlig vanskelig. Take en action. Kjør ikke det, alle. Drit å gjøre det, jeg klarer å komme seriøst. Okay. You're live. Ok. Nei, ikke pakkes. Ja. Velkommen til del 3 av Inderns juleverksted. Ja, nå tenker jeg ikke. Åja, sorry. Faen, Mikey! Min supre trøndersk nå nettopp, så er det trøndersk julestrømpe som er kingen nå. Grunnen til det, ok, vi kutter bort det der. Ok. Vær så god. Vi lager videoen, så. Hva er det man gjør egentlig når man tar kjøpte? Ok. Faen meg ikke, noe kjeft! Ok, vi fortsetter nå. Eller nå. Yes? Hele kroppen liksom, han bare er faen. Er det ok? Ja. Da er vi har fått ekspertråd for å se om det er ferdig. Faen, kom til da. Ok, det er tydeligvis bra. Dette her er bare dekkens hane her. Så nå må vi begynne å steke melis. Sikker? Ja. Ok. Ja. Dette her er grunnen til at alt går til helvete da. Som regel så er det han som står bak. Hva er det du skal? Jeg trenger å lage fire vegger. Ja, du er polakk. Du kutter jo bare med kniven da, fire vegger. Ma. Det var så mye, ass. Åh, linjal. Ma vater og linjal. Skru ned da. Mikey må gå, kamera Mikey ut herfra. Mikey. Gå. Andre folk sier det også. Nå skal jeg drepe deg, man. Hvorfor drepe du faen med det her? You know what I'm talking about.